Det ingen som har gjort dette før, over så lang tid. Ute på vidda, i et arktisk klima. Og her ser man ikke ting 5 meter unna seg. Det er mye som kan gå til helvete. Fy faen, altså! Fikk jo ikke noe søvn i natt. Så begynner det å gå litt på underskudd. Brennet, det er kult! Nå skal vi ut på øvelse. Og selv om vi har vært på øvelse tidligere, så har ingen av oss noensinne vært så lenge ute før. Og så lenge uten kontakt med omverdenen. Når vi er der ute, vi er helt alene, vi har ingen logistikkjede å støtte oss på. Det er kun det personell og utstyr vi har med oss som redder oss der ute. Grunnen til at vi gjør det her nå, handler jo om å trene på det oppdraget og den jobben vi skal gjøre hvis det blir en krig i Norge. Ute nå så simulerer vi at Norge har blitt invadert fra øst, og at vi opererer bak fiendens linje på det vi kaller dypet. Terrenget vi opererer i er veldig utfordrende å holde seg skjult i, så når vi kan, så graver vi ned oss selv og alt det utstyret vi har med oss. Herfra til hit, til hit. Inni her blir det troppsbase. Det er bra. Der var inngangen, der tetta nå igjen, og så har vi litt sånn utstyr i beredskap der. Kokehjørne. Her har vi utstyrsrom med toalett i hjørnet til venstre der. Oppover her så har vi da samhandshjørnet, og så har vi Obsen. Der har vi alt. Grunnen til at vi er der ute er for å løse oppdrag. Om det er overvåkning, oppklaring, sabotasje. Ser du meg? Ja. Jeg fikk et oppdrag. Så vi skal mot Alta, og så skal vi møte en SRS, en britisk oppklaringspatrulje. Andre siden. Sett. Vi kaller dem opp da. Bravo 1-1 Echo. This is Alpha 3-1. Bridge check. Over. Hører du at det piper i din? Nei. Eller ikke, nei. Da har vi fått linket opp med den britiske SRS-oppklaringspatruljen. Og så tatt den med til vår teltbase. Og tar de og briefer opp sinne hvor de skal ligge og sove. Så skal vi legge en plan sammen. There's obviously got skidoo's there, so we're not going to rectangle counter because that's there. Deretter så skal vi føre dem inn på et fiendtlig mål som vi skal angripe sammen. Okay, let's go. Yeah, good to go. Ja. Skutt begge. Yes.
Ja. Det er ikke mange andre styrker i verden som er i stand til å gjøre det Fjernoppklaringseskadronen er i stand til. Fjernoppklaringsoperatørene er jo ikke nødvendigvis en gjennomsnittlig norsk borger. Samtidig så er det ikke Supermann. Mange tror at du skal være ekstremt god til å bære tungt og gå langt når du møter opp. Det hjelper, men det viktigste er for eksempel å ikke gi seg. Å kunne leve sammen med en liten gruppe mennesker på vidda i 100 dager, det er kanskje viktigere kriterier enn ting vi kan lære bort. God morgen. Morning, sir. Jeg har havregrøt, og jeg har sjokolademusli, og jeg har havregrøt, og sjokolademusli. Man blir unektelig veldig godt kjent når man bor oppå hverandre så tett over så lang tid, og man blir jævlig irritert på hverandre. Jeg kan irritere meg over måten Johan drikker vann på, men det er det vi kaller irrasjonell irritasjon, og det er ikke Johan sitt problem måten han drikker vann på, det er mitt problem. Hva du skriver på, Robin? Skrives det dagbok her? Hva du skriver for noe? Å få litt utløp for det sinnssyke sinnet jeg har. Ja. Neida. I morges så fikk vi et oppdrag, så det er et jagerfly som har styrt ut. Vi skal finne pilotene, og så eventuelt behandle dem og evakuere dem videre vestover da. 3, 4, 5, 6. Ja, mottatt. Samtidig som vi er ute og opererer, så pågår det veldig mye forskning på det vi driver med der ute. Før vi dro ut, gjorde vi veldig mye tester. Det vi er veldig nysgjerrig på, er om de kommer til å klare å opprettholde på en måte prestasjonene sine over 100 dager. Vi ønsker også å teste lungekapasiteten til disse operatørene, og det er fordi vi vet fra vinteridrett, for eksempel langrennsutøvere, får en del utfordringer med lungekapasiteten og lungefunksjon etter flere år med trening og konkurranser i kaldt vær. Så derfor så ønsker vi også å se på disse operatørene om dette er en utfordring som de kommer til å få etter en så lang øvelse og så lange opphold i kaldt klima. Det blåser i hvert fall ikke så jævla mye. Det var bra. En av de utfordringene vi står overfor, som er den samme utfordringen om det er krig eller om vi bare øver sånn som vi driver på nå, er de klimatiske forholdene. Vi har vinterstid. Og her ser man ikke ting 5 meter unna seg. De sto 15 meter bort til lia og lurte på om de skulle ta til høyre eller venstre for å finne camp. God i gang med vaskinga. Alt ifra ekstrem kulde til vind, snø, overvann. Dette er faktorer som påvirker måten vi løser oppdrag på i veldig stor grad. Inn og kutte. Så ser jeg vekk da. Ja.
Ja. Det går greit? Ja. Konsekvensen av for eksempel en frostskade er at vi får en veldig redusert operativ evne. Dette er nye gutter på en måte, eller 1 og 2 år i stående. Første turen til halka. Da glemmer man at i halka så snur vindretninga. Renska pulken for snø og is i går etter det fine regnværsdagen vi har hatt de siste ukene nå. Men som dere kan se, her er det til ingen nytte. Det regner faen meg hver jævla dag. Det er en ekstrem belastning på det utstyret vi har med, og mye av tida mellom oppdrag går med på vedlikehold av det utstyret vi har med oss. Alt ifra å sy teltflapper til å bytte styrestag på scooter. Det er et konstant vedlikehold og av og til reparasjon av det materiellet vi har med oss ut. Godt klærbokliv. I første 50 dagene har vi vært innholdsrik. Fått prøvd å teste seg selv ute i litt lenger enn hva vi kanskje er vant til. Og foreløpig så funker det bra. Det er at jeg lengter hver dag til dama mi. Så for min del personlig så blir det å stå i den lengselen og se frem til den store gaven det blir å se til hverandre da. Vi har ikke med oss noen telefoner, og det å være uten den konstante stimulien som en smarttelefon er, det gjør noe med hjernen og de tankeprosessene man har. Snø, snø, snø. Det finnes mange slag. Det finnes de som vil deg vondt, og de som spiller på lag. Noen typer til skoking, andre finner man i skred. Når den legger seg i landskapet, får alle fred. Ja, det er fint. Hey. Første 50 har gått fint. Jeg var redd for at vi skulle slutte å snakke sammen på dag 30. Men samtalen går fortsatt som på dag 1. Så jeg er egentlig ganske fornøyd med det også. Så jeg er spent på siste 50. Jeg driver og grubler mye, tenker litt mye på tiden nå. Så vi har vel en anelse om at dag 60 til 80 kan bli litt treigere enn det har vært hittil, men so far so good. Nå hadde jeg spist krema pasta, et innslag av en lapskaus hver 3. dag. Så da blir det en pulled pork i dag. Der ser jeg at det er pasta Provence også. Det får jeg spare til en anledning. Som en korsevårs. Det vi først og fremst får i oss der ute, det er norske feltrasjoner, frysetørra mat. Og norske feltrasjoner er veldig bra, men etter 50 dager så går man jo litt lei. Så når vi på dag 57 får tak i et par reinsdyr av en lokal same, så er det en enorm opptur. Det skal bli bra. Hvem som har lært deg å slakte, Mo? Er det mamma eller pappa? Det er ingen som har lært meg å slakte eller parkere, så det er litt å ta litt på gefühlen. Det er bra det. Man må lære mens man gjør. Det er det som er. Han blir god nå. Han må bare la godgjøre seg. Jeg trekker en gang til. Et par-tre oppkok til, så er han der han skal være. Hva har det hemmelige trikset? Tid. Trikset er tid. Det er en sjokke. Solid porsjon. Det er best med musli, altså. Frank. Kom ca. 100 meter. Traff vi på en bekk. Der har vi et problem. Ingenting. Men vi må få dratt opp, den synker bare mer og mer. Ja, det gjør det. Og når det oppstår
uventet situasjoner, så vi nødt til å håndtere det med det utstyret og den kompetansen vi har der ute. Det ingen som står på beredskap når vi langt inne på Finnmarksvidda. Tenker vi renser det først. Den telemeteren må få. Hvilken finger det? Den der? Ja, nå har speideren klart å kutte seg fingeren. Så det vi har gjort da å sy 5 sting, og så blir det da antibiotika fremover da. Det her kommer til å gå helt fint. Ja, dette kommer til å gå helt fint. Bra. Siste plate med melkesjokolade. 3 for snabb, 3 for potetgull. Men det som bekymrer meg mer enn løs, at vi snart er litt røyk. Nå er jeg tom for snacks. Livet suger. Og vi har ligget her og snakket om hva vi skal spise når vi er ferdig på Famøl. Det blir burger, kebab, pizza, italiensk sandwich med veldig mye pesto og balsamico og mozzarella. Meksikansk og en deilig hjemmelaget carbonara. Er gutta good? Oppe. Alle er med. Alle med. Ja. Vi vet jo alle at vi går mot slutten av den øvelsen her. Nå handler det for oss om å holde fokus hele veien inn. Oppdraget går ut på at vi må ta oss inn på Altademninga og ødelegge et fiendtlig radarelement. Under oppdraget her så er det flere bevegelige deler samtidig, og det er mye som kan gå galt. Så vi er nødt til å rappellere ned, samtidig som vi tar ut en del fiendtlige styrker på utsida, før vi kan prøve å lokalisere det fiendtlige radarelementet, ødelegge det og stikke av. 1, 2, 3. Når tent, hurtig uttrekning på en rekke. 3, Mynt og brenner. Brenner. Trekk ut! Trekk ut 100 meter, skapbøtter. Møller blir med den. Mottatt. Den siste skimarsjen her, selv om den er lang, så gir den mulighet for litt refleksjon over hva vi har vært igjennom. Følelsen min til å snart være ferdig nok så ambivalent, faktisk. På en måte så gleder jeg meg til å bli ferdig med selve operasjonen. Men på den andre siden så gruer jeg meg til å komme inn og være ferdig med å være ute i naturen. Så planleggingen til neste tur startet for 60-70 dager siden. Allerede da så merket jeg at jeg ikke kom til å være ferdig med å være ute for i år. Det er greit, Linn.
Det var helt fantastisk. Fy faen hvor godt det var. Nei, det er til å bli rørt av. Rett og slett. 100 dager med FR får bare en vanlig pølse som smaker helt himmelsk. Kling 6-er, ass. Det tok i hvert fall ca. 40 dager. Jeg ventet på den her, ja. Du skal være strålende et eller annet sted løpet dagen. Alle dagene hele. Det blir jo bare sånn der informasjonsboom, så... Det er faen meg dårlig. Hva går det med Kamma? Kamma ligger på 14. 3 poeng på 4 kamper. Det ser dårlig ut på Tinder. Nei, jeg fikk kanskje trøkk da. Teste nivåene deres. Først og fremst så har dette vært et bevis på at dette fikser vi. Dette er mulig. Selv i moderne sammenheng, selv som krigen ser ut mellom Russland og Ukraina, hvis det skulle bli krig i Norge, så er jeg 100% overbevist om at vi løser de oppdragene vi blir satt til. Og den selvtilliten der, til at dette fikser vi, dette løser vi, hvis det skulle skje, det er det viktigste jeg tar med meg fra den øvelsen her.